Ja, nå har gutta akkurat gått årets hardeste rulleskiøkt rundt Byneset med innlagte drag. For å toppe det hele så skal de nå avslutte med staking opp til skistua. Og her ser vi Espen komme først, ensom i tet alene i fint driv oppover bakken. Åssen formen, Espen? Det bra. Rett bak der har vi vel Knut Anders, som nå har en luke opp til Espen på ca. 100 meter pluss. Men fortsatt i godt driv oppover. Bak der har vi en Strindheim-løper i full kondomdress nå. Og så har vi Einar, som tidligere sa at han begynte å få det litt Hva har du å si, Einar? Hæ? Det er video. Nei, men de gutta her har i hvert fall kjørt ytre Byneset med innlagte intervalldrag, og nå avslutter de opp mot hytta. Respekt.